Norges råste bakkeløp første gang til stede på Oslo Motorshow med egen stand. Og det blir jo bare råre og råre og råre. De to her, de har kanskje laget den råeste bilen som laget i Norge. Selv om den egentlig laget i Italia, så den mest laget i Norge. Så det her ferdig greier. Ja, det jo Randi som har laget bilen, jeg bare ødelegger den. Så nei, det jo laget i Dannestad. Kanskje en av verdens mest hårette Lamborghini. Det ganske utrolig. Hvor mye hester det her, Randi? Den gjør nå 1090. 1090? Ja, det elektronisk sperra da. Ja. Og grunnen til at vi står her, det har du sikkert gjettet, selv om det dum som et brød. De stiller på Norges råeste bakkeløp 2024. Det Norges raskeste terapitime. Du blir helt kjent med deg selv på under et minutt. Ja, det skal vi få til. Vi kommer på Norges råeste bakkeløp i 2024 med vår nye LP1200 stimulante og vår gamle versjon LP1200, som vi brukte for 4 år siden og kjørte mye racing med i Norge. Formålet å finne ut hvor fort en sånn dataregistrert Lamborghini kan gå i forhold til den prototype løpsbil vi har kjørt racing med. Hei, jeg heter Fredrik Sørli og prøver å sette bakkerekord med den raskeste gategodkjente Lamborghinien i verden. Gruer du deg? Jeg gruer meg ikke, jeg gleder meg litt. Jeg har ikke rukket å grue meg selvfølgelig, for jeg fikk vite dette for 5 minutter siden. Ja. Jeg tenker at vi får bare dra på selv som vi går, men sving er en sving, og en bil er en bil, så vi skal ha til å finne ut av det. Har du kjørt bakkeløp før? Jeg har kjørt bakkeløp før. Jeg kjørte opp i Lillehammer bakken i 1997 med en Chrysler, så jeg har litt erfaring med bakkeløp.